Hei, jeg heter Jeanette. I 2009 så fikk jeg livmorhalskreft. Behandlingen min innebar hovedsakelig stråling i ca. 2 måneder, og jeg fikk også cellegiftkurer i tillegg. Etter behandlingen så måtte jeg gå igjennom ganske mange kontroller. Og jeg husker det, og sånn er det for så vidt enda, når timekortet kommer i posten, så kjenner jeg bare et sug i maven. Kanskje litt sånn småkvalme. For det minner meg veldig om det jeg har gått igjennom. Og da kommer også angsten for dette med tilbakefall. Hva vil de kanskje oppdage denne gang? Eller er jeg fortsatt frisk? Det som hjelper meg veldig i forkant av kontrollene, det er å snakke med folk om det. Fortelle de nærmeste hva jeg føler. Prate om det. Det betyr mye. Jeg synes også for min egen del at det kan hjelpe litt å skrive. Høre på musikk og bare skrive ned tanker. Du behøver ikke ha noe spesiell mål og mening med det, men bare få ned følelsene for angsten og få det ned på papiret. Det som også er veldig fint, det er hvis man kan sette litt fokus på andre ting. Kanskje komme ut av huset, det har hjulpet meg litt. Dra på litt småturer. Kanskje også være sammen med venner. Men ha tankene litt andre steder, det hjelper. Det er viktig at du ikke tror at det er noe galt med deg, at du er hysterisk eller noe i den duren der. Fordi at det er veldig vanlig. Det er normalt å være engstelig i forkant. Jeg opplever jo det som leder i Gynkreftforeningen, og jeg snakker med mange som er rammet. Og vi har tross vært igjennom et ganske hardt kjør, og det å være redd for å kanskje måtte oppleve det samme igjen, det er veldig menneskelig og naturlig. Så prøv å få litt hjelp til å roe ned angsten. Og ta gjerne kontakt med en likeperson som også vet veldig godt hvordan du har det, og hva du gjennomgår.